God dag, og velkommen til Langfjordbotten. Vi skal gå til Pulkeberithaugen, men jeg skal vise dere innkjøringen først fra E6. Og den er der. Den er 1 kilometer fra Øksfjordkrysset og 1 kilometer fra kommunegrensen til Kvænangen. Midt imellom de to. Og ved turstarten her så er det stor og god parkering, og også skilter mot skuterløypet, for skuterløypet går nok opp samme veien vi skal på vinterføre. Vi følger bare grusøyen opp bakken her, og følger med på pilpeikerne her. Om en stund, etter 1,3 kilometer, så skal veien gå over i et kjørespor. Og her fra hvor veien stopper, så kan vi også se turmålet oppi bakken. Her er slutten av bilveien, også parkering hvis du må hit opp. Og veien videre fortsetter inn her. Og så krysser man myra her til grusveien der borte. Og litt oppi bakken her så ser jeg hytta oppå der. Jeg følger veien rundt her og slipper å gå med våt. Og etter den lille myra så går det en sti opp mot hytta. Og der har vi turmålet. Pulkeberithaugen. Og Langfjord Snøskuterforening til grillhytte. Og det var perletur til Pulkeberithaugen i Langfjordbotn. Og takk for meg.